Var det Oslos pipe, eller hva dere landet på I studio her, og gleder oss til... Og Martin, han har valgt ut dette mannskapet for Bergensa Lyn sitt mannskap. To endringer også her, og som vi hørte før kamp her, gledelig gjensyn med Maria Fink. Plutselig inn I 16-meteren her, Lyn kan stresse brandforsvaret litt. Innlegget kommer, og så har Mikalsen til slutt kontroll. Men... Dette nok litt skuforsvaret som henger I trådene. Prøver det en avslutning fra distanse her, Lyn. Ser at Mikael... Litt trangt her, så får Reeves tak I ball. Men den avslutningen ikke den beste vi har sett fra Jocelyn Reeves med Østenstad. Så Gaupset med stikkeren igjennom til Eikeland. Her da, Brann. Eikeland kommer seg aldri på den. Veldig bra skjerkegang. En kriging mellom Kjelstad Jensen og Åhjem. Brann som kommer seieren ut her. Og så det Eikeland som plutselig har masse rom foran seg. Skal du skyte? Ja, der står Kirvi Lodden og tar imot forsøket fra Eikeland. Da vinner Brann Sølle uansett om det skulle bli tap her. Men selvfølgelig ønsker å vinne kampen. Men her da! Sånn kan du ikke holde på I eget forsvar. Og så Lyn dødelig effektive, og da det hjemmelaget som... En brandspiller, men det gjør han da altså ikke. Og så Den som setter opp farten der. Vinner de den også tilbake, Reeves. Her da fra 16 meter. Og den går like utenfor. Nok en kjempemulig... Han har hodestyrke, og det bra slått, men ja, litt for nærme keeper, så har kontroll, men har den vært inne? Ja, men Kåpen har vært I lufta og sagt så mye til. Det en lynarm mot overkroppen hennes. Vi ser på Brann her nå. Men Davidsen har farta ute til høyre innlagsbakke. Nå så det 1-1 på Kringsjå. Helt I orden. Det står 1-1 her på Kringsjå. Og Åhjem, som skåret to sist mot Lyn, har satt seg på... Klarer ikke å få ordentlig kontroll på ball her, og går over ende Kruse, og det straffe for Brann. Mathilde Kruse som I bevegelse. Skal de ta ledelsen her, Brann? Ja, det gjør de med kaptein Martine Østenstad. Bestemt fra Østenstad. Pang, uttakbart for lydkeeper. Men Signe Gaupset, sitt snitt til å prøve å utnytte. Og hvem først på den? Reeves har plutselig åpent mål, men så får Brann den unna på streken. Og situasjonen I forkant der. Situasjonene fysisk sterk I kroppen. Så kommer også Davidsen. Det du som skal skyte? Rett på keeper. Får med seg flere etter hvert. Her Birkelund, innbytteren. Høyt innlegg. Så kommer de etter med flere. Slemmen som løper rett inn I Brann-spilleren. Og det blåst I... Det da Brann farligst. Her det på 16 meter, en avslutning, og så får den... Korneren kommer også mot nevnte Stenevik, som stiger til værs, men den går like utenfor. Litt ut I feltet, og så sitter 3-1 for Brann. Innbytter Rakel Engesvik der. Det ene beinet I bakken og volleyskudd inn I mål, det skal du ikke få lov til. På corner. Birkelund kan jo prøve. Ja, tråkker seg gjennom Birkelund. Skal det bli en scoring? Ja, det ikke langt unna for innbytteren. Dommer blåser av her nå. Ja, det skjer I dette øyeblikk. Da kan Brann I blå drakter for anledningen. Puste letta ut, og de kan feire at sølvet helt sikra. Det har jo vært I praksis sikra en god stund, men nå det ingen som kan ta igjen det sølvet.